Jeg fikk et veldig spennende oppdrag fra Norsk Sangerforum før ferien. Det er slik med oss komponister at julesanger, det forbinder vi særlig med varme sommermåneder. For det er gjerne midt på sommeren man sitter og jobber med det som skal øves inn og framføres til jul. Og slik er det også med dette stykket. Ideen er at norske sangkor skal ha noe nytt å synge på årets julekonserter. Julekonsertene skjer jo ofte i adventstiden, så derfor har jeg tatt med en sang med typisk adventstekst, nemlig Folkefrelser til oss kom, som jeg har arrangert med alle vers og forskjellige satser hele veien. Så kommer en julesang. Eit barn er født i Betlehem. Jeg valgte en nynorsk tekst. Og her er en folketone fra Telemark som jeg har arrangert. Kling no klokka er den neste, også en folketone. Og så til slutt, en ny julesang. Det vil si, teksten er ikke helt ny, men musikken er virkelig fersk. Midt i den brennende byen med tekst av Edvard Hoem, den skrev han på 90-tallet. Og så er musikken helt ny nå. Dette er fire sanger som man kan synge enkeltvis og gjøre hva man vil med rekkefølge og synge, kanskje bare én. Men så har jeg lagd noen små sånne mellomspill, eller mellomsanger blir det her da, som kan forbinde dem til en kantate. Og da har jeg funnet gamle gregorianske melodier som jeg kjenner på latin, men som jeg har da omarbeidet til norsk tekst, og som er lagd slik at tonartene passer med sangen før og etter, slik at hvis man framfører dette i sin helhet, og følger liksom heftet fra ende til annen, så blir det en helhet hvor tonaliteten passer, og hvor man slipper, i beste fall kan synge det hele uten å måtte justere og gi toner underveis.